Hva? Det var langt siden. Skal jeg spennende det, Jokk? Storta der, da. Det var ikke ryddet verste siden sist, hvertfall. Forrige her tok ut motor. Og så er det inn på jobb igjen da. Så er jeg tilbake hit igjen, og du ser nå, det går litt fulle dager da. Det går litt i ett, og det blir mest å bli sånn slapp ifra seg ferra på arbeid. Tilbake igjen, og kom at dette her krigsstien her da. Jeg er så dum at jeg ikke tenker av, vet du, så begynner å like da. Da har jeg faktisk 10 nøkler da nå. Ja. Vi ser. Gurr, ja. Nå planer vi å flytte over til dette innsuget her. Over på den, ja, for det innsuget som sto på den som vi hentet på myrene, det var noe helt... Så ikke i jorda, kan jeg si, så det er full i drit, så jeg orsker ikke prøve å spyle det inn i motoren en gang. Har egentlig ikke trua selv, da, men noe i hevet mitt sier at det skal gå, og noe i resten av kroppen sier at det her er ikke vits å hype med. Men sånn er ADHD-hevet, det er sånn... Den lille sjansen du har, det er 0,01% som sier ja til at det skal gå. Den har liksom overtak. Det er sånn. Dette skal vi ha. Sånn. Da var det innsuget der bytta. Push står det, så jeg skal sikkert trykke inn der da, tenker jeg. Så det blir en whee! Dette er den som stenger og stopper dieseltilførselen, og så tenkte jeg at det var greit å bytte den her, for den så litt skjøbbe ut da på den her. Skjønner du at hele motoren selv var skjøbbe ut da, men... Håper at det passer over nå. Faen, det er ikke så bra. Det var ikke denne, hvis du ser her. Og i forhold til andre inn her. Enkelt er det vel ikke da, mann. Se der. Da, passet gitt. Det var bra at det ikke var vær enn det.
Wee! Pina kan sette på andre garn og skru herifra. Jeg vet ikke hvordan du holdt med han så hadde den ferdig med. Jeg faen bare kjørte VIF-tremming i... Ja, nei, så vi får til den her. Det er bare andre greier. Se her, du. Skal du ha en brukt VIF-trem? Den er til å vifte med. Sånn! Jaha! Etter det var full pris for deg. Das ist das Problem ist the Schlange ist very very tight on this big hole. So it's the Schlange it's very big here også. På bak på dynamoen så står oljepumpa som pumper olje til motoren. Så han henter olje rett fra oljefiltret oppi her. Og så sender det gjennom med pump her da, som pumper det da vi har. Må ha den da, for å si det slik. Det ikke blir dårlig med oljetrykk på bilen. Ja, vent nå litt. Nå må jeg tenke litt. Det kan jeg gjøre på fjøset. Av alle tusen ting, så ligger den faktisk her. Ja, ja, ja. Faktisk. Er det mulig? Vi legger ned. Da vet vi hva vi har nå. Faen, byggesettet her også, når det heter. Vi har bygget sammen til andre biler, og så er ikke rette modeller, og så er det det. Jeg har en føler, en tampføler på oljen. Jeg knakk den her du skal sette kabelskoene inn på. Men, jeg har på imot på her da. Lukk og det. Så bytter vi hele føleren. Det er greit å ha, det har vært noen temperatur. Jeg føler med dem, ikke sant? Da får jeg på remmen her nå. Der. Da er dynamoen på. Det tok sist tid. Egentlig så har jeg lyst til å se om en kynnere gang litt. Nå er det jo å sjekke om det er kompresjon og sånn, det ligger noe inne i veien, for at hvis det ikke går til å sveive rundt, så er det ikke vits å starte den. Og det er jo ikke noe som ligger i veien, hør du! Det lukta litt svidd da, så kjenner du. Ja, jeg tror ikke de kjenner lukta, nei, men... Kan jeg høre lukta? Kom her da, du. Motor starter. F***, at jeg glemte å sette på deg på landing i dag. Jeg glemte å sette på denne startboosteren på landing. Åh, 11,8, vet du, med en gang du satt på, så tatt den ned på 7. Nei, det hjelper ikke, vet du. Nei, men jeg kan jo skru ut litt i hverandre ting i mellomtida, som må gjøre slav. Rydd så godt å trille den. Nei, nei, det er godkjent. Das was ist plan to the get drivstoff from the herren into the herren and the derren go tilbake to the herren. Så det herren blir en kapuff.
Ja. Ja, det var disse. Så der. Åh, herregud. Ikke filmen til å si det. Det er hanskene min, da. Den er svart. Det er som å si, halve utstyret, halve jobbene. Vi vet i hvert fall at det kommer diesel dit. Ja, det står på 12,1 da. Prøv da å se. Så... Det var bare ut. Hører nå det. Ja. Men det kan jeg gjøre startmotoren i gående og trenger mye motstand, da. Så det rykte nå, vet du. Så. Oi! Det kan jeg gjøre mot tomme girkassa til kvart å dra. For der var det mye dritt i. Begynner å bli sulten nå. Det er det som tar knakken nå. Bli sulten og grinnått og helvete. Nå setter jeg på gløding for å få på litt gløding på dysene her. Har ikke sikring eller noe relle, noe av det som får det bare bli. Sorry, Mac. Kapuska. Ja. Nei, det verste som er fra ADHD nå. Vent på å lade opp noe her. Det er ennå så mye rart i veien. Åh, herregud. Ikke flyr! Ikke flyr! Just a minute. Det er så flekt, og det er faen ikke lov. Settle down, have another one. Cause your design of the game never made. Hva? Hva går det ikke? Det er bare jo. Hva skal jeg faktisk ikke? Until you're undone. I hit the wall to the limit. I start over like you've just begun. I didn't lie to you because I never knew.